så bestefaren hans stavet da. Så da begynte han å gå på visninger og sånn, og klare til å kjøpe. Og så bare får han beskjed plutselig om at han arver ikke en dritt. Så han er liksom helt på bar bakken, han får ikke en dritt. Møge! Ja, hva skal dere ha? Er det du som lager maten? Det er meg, ja. Så du er norsk sushikokk? Ja. Ja. Klart å bestille, kanskje? Er du asiatisk på noen måte? Nei, ser du sånn ut? Jeg er fra Oslo. Ja, du er... Kjempefint sted, da. Men jeg tror vi... Kjenner dere nå? Vær så god. Mann, jeg kjøper ikke bare på deg svart mann, altså. Vær så god. Hva skal dere ha?